Hei, jeg heter Eirik Knut, og jeg egentlig utdannet astrofysiker, og forfatter har jeg vært i gjennom mange år, og foredragsholder. Og det mulig at du har sett meg i diverse TV-programmer som handler om det som skjer der oppe. En annen ting som jeg har sagt en del om de senere årene, det spørsmål knyttet til overvekt og fedme, og årsakene til at så mange av oss har overspist såpass mye de senere årene. Og når du ser på meg da, så kommer det sikkert ikke som noen overraskelse, for å si det sånn, for jeg kraftig overvektig, og har vært det stort sett hele livet, og har strevd veldig, veldig mye med det, og kommer sikkert til å fortsette å streve med det resten av mitt liv, som de aller fleste overvektige. Og derfor så ble jeg så nysgjerrig på den serien som begynte å gå på NRK nå i vår, som heter Eit Feit Liv, med Ronny Brede Aase som programleder, og som nå lagt ut på NRK sitt nett-TV. Jeg skal legge ut lenke nedenfor her, tenker jeg, sånn som man pleier å gjøre i YouTube-videoer. Som dere skjønner, så er jeg skikkelig proff på dette. Den har vært veldig interessant for oss som overspiser og som er overvektige, tenker jeg. Kortversjon, dette er en veldig, veldig bra serie på veldig mange måter. Den er innom mange av de viktigste temaene. Og den utforsker dem på en skikkelig måte, og den har en ikke fordomsfull approach til hele greia. Og så er det noen ting som denne serien ikke fikser så bra, men det kan vi komme tilbake til etter hvert. For jeg tenker at man som vanlig skal starte med de gode nyhetene. Det er jo en ting som vi som er overvektige har gått til legen også sikkert ofte har fått høre. Det altså, ja, det er ikke, du er ikke død ennå, for eksempel. Det er de gode nyhetene. Første innmari positiv ting, det er Ronny Brede Aase selv. Han er en fabelaktig programleder for denne serien. Det hjelper selvfølgelig veldig at han er en av veldig få andre overvektige som faktisk er på TV og er programleder. Det er ikke til å komme forbi at når du tenker på hvor mange som finnes der ute som ser ut som meg og han, så er det få som er på skjerm. Så det er bra. Han er populær, det er en kjempefin ting. Det betyr at mange ser serien. NRK selv sier at noe sånt som 900 000 hadde sett de første to episodene rett etter at de ble sluppet. Det er kjempeviktig. Det er en vesentlig andel av Norges befolkning som lærer noe viktig om et stort folkehelseproblem. Og så er det Ronny selv, kanskje først og fremst. Ronny er jo kjent for å være en hyggelig, trivelig kar. Avslappet, lun humor. Dette er jo noe vi kjenner han fra andre, altså programlederroller. Men det som er fint her, det er at han får lov til å utfolde seg som nysgjerrig og undrende på ganske komplisert forskning. Og i møtene med forskerne så synes jeg at han er god. Han blir en bra formidler på veldig mange måter. Og så er det så deilig å se at han har det bra med kroppen sin. Han skammer seg ikke. Og så det er viktig å si, kropp og skam er en stor del av overvekstfeltet, men det er ikke hele for mange av oss. Så handler ikke nødvendigvis overvekt så mye om skam som det handler om andre fenomener. Altså, de fleste overvekt i Norge, det er helt vanlige mennesker som lever helt vanlig liv. Altså, de har familie, og de har jobb og alt mulig. Bortsett fra at de er veldig tunge, sånn som for eksempel jeg er. Mange er egentlig ikke så veldig misfornøyde med kroppen sin. De er kanskje mer opptatt av at denne tyngden blir plagsom, da. Og de kan være redde for helsa si etter hvert. Og etter hvert så kan de også kanskje slite en del med sine pårørendes bekymring, for å si det sånn. Men jeg tror altså, det er en setning, og det er en sånn ledesetning, sånn motto for denne serien, som jeg tror ikke bare jeg, men veldig mange andre kan kjenne seg igjen i, og som er veldig bra. Og det er, jeg har ikke noe ønske om å se bra ut, sier Ronny. Jeg har et ønske om å fungere og å leve lenge. Og jeg tenker, yes, der har du det. Det kjenner jeg meg også igjen i. Så er serien veldig god på det at den viser at overvekt er komplisert. Den hamrer inn poenget om at det handler ikke bare om å skjerpe seg. Forskerne, de som Ronny snakker med, de påpeker jo gang på gang at det er mange faktorer som gjør at fedme på en måte altså, biter seg fast. Ikke sant? Jeg har flesk på kroppen som bare ikke vil bort. Og hvorfor er det sånn? Hvorfor blir ikke fettet borte bare du spiser litt mindre? Det er komplisert, er hovedkonklusjonen, og det er helt sant. Jeg har jo da, altså jobben min er jo å researche stoff og formidle stoff, og jeg har researchet the hell ut av fedmefeltet, fedmeforskningsfeltet nå i mange, mange år. Og jeg kommer til den samme konklusjonen. Her er det utrolig mye usikkerhet. Det er veldig mye som er komplisert og vanskelig, altså vanskelig å forstå. Så for eksempel, det er stor uenighet om
Hvorfor blir nordmenn stadig tjukkere, og til og med kjæledyra våre stadig tjukkere? Altså, hvis man tror, og jeg trodde det, at dette bare handlet om at vi sitter mer stille og spiser mer snop, så det altså faktisk feil, for saken at nordmenn I dag beveger seg mer enn de gjorde for noen år siden, og spiser mindre snop, og jeg kommer til å lenke, altså, lenke til en artikkel som demonstrerer hvor stor uenigheten på punktet. Igjen, nedenfor her. Jeg tror det blir et ganske sånn fullt felt med lenker. Eller effekten av trening på overvekt, ikke sant? Der det også stor uenighet blant forskere. Og det noe denne serien har fått kritikk for I etterkant, som altså at den sier mer eller mindre det har ikke noe særlig poeng I å trene, fordi at du kan bli mer sulten av det, så hva er egentlig vitsen? Men der det uenighet. Og saken at der altså jeg faktisk litt uenig. Jeg har hatt stor glede av trening I perioder, men kanskje av litt andre årsaker. Så til sjuende og sist da, så konstaterer jo denne serien med at det finnes ikke noen kvikke fikser. Som funker for alle over tid. Altså hadde det gjort det, så hadde vi løst dette problemet for lenge siden, for det veldig få som ønsker å være veldig tunge over veldig lang tid, for det rett og slett, det tungt. Bombe! Men det det. Det slitsomt. Den andre tingen jeg virkelig liker med denne serien, og jeg har ikke sett så mange andre som har kommentert det, det faktisk samtalene mellom Ronny og samboeren hans, Tuva Fellmann, som også jobber I NRK. Jeg tror de lager en podcast sammen, faktisk. Skal jeg se om jeg kan... Jeg kan prøve å lenke. De lager en podcast sammen, og jeg synes de samtalene faktisk innmari gode, fordi at de berører noe som det snakkes litt for lite om. Og det dette, det å være pårørende til kraftig overvektige, altså folk som alvorlig overvektige og som kan få helseskader av det. Og det fordi, må sies, vi overvektige ofte veldig sensitive på dette. Det hårsjort, det vanskelig å ta opp. Og jeg synes det kommer så innmari godt fram I denne serien. At, altså... Ronny sliter med det. Tuva sliter med det selvfølgelig også. Hun prøver å liksom snakke med... De skal ha barn sammen. Hun ønsker at han skal leve lenge, ikke sant? Hun redd for helsa hans. Hun redd for at han ikke kommer til å være med på denne ferden fra barndom til voksenhet for barnet deres. Og Ronny sliter. Og legg merkelig, Ronny en fyr som I likhet med meg sier «Ja, jeg har et avslappet forhold til kroppen min. Jeg vil bare leve lenge». Så kommer den samtalen, og så blir det så kleint, og det blir så vanskelig. Og Ronny, det ikke for å være kjipt, det noe jeg kjenner meg igjen I. Jeg har hatt den samtalen mange ganger, og jeg har ikke håndtert den særlig bra. Og jeg vet at vi ikke alene der. Mange av oss overvektige sliter tungt med å forholde oss til våre pårørendes frykt. Og våre pårørendes altså det en berettiget frykt. Det faktisk, kan være farlig å være overvektig over lang tid. Jeg vet at dette et veldig vanlig problem. Så... Sånn sett kan man si at denne serien ikke bare sånn at den, hvis folk tror at hvis ikke du har sett den, den driver bare og forsvarer at du skal sitte der og være feit. Nei, dette et veldig godt eksempel på at den minner oss overvekt om at vi har jo et ansvar. Det ting vi ikke kan gjøre noe med. Overvekt det veldig vanskelig å gjøre noe med, men det ting vi kan gjøre noe med. Det ting det offentlige skal ta seg av. Kraftig overvekt bør behandles av det offentlige helsevesenet, for eksempel. Men det også ting det offentlige ikke kan fikse, og det for eksempel vårt forhold altså, og måten vi snakker om vår overvekt med våre pårørende på. Det faktisk vårt ansvar. Og det kjempefint at de samtalene som bare dukker opp litt sånn sporadisk gjennom serien, en påminnelse om det. Det jeg glad for. Så kudos for det. Så det selvfølgelig innom kroppshets, eller fatshaming, som det av og til kalles. Og der snakker jo Ronny med en av mange influensere dessverre, som får utrolig mye dritt I sosiale medier og kommentarfelter, fordi de viser frem kroppene sine. Det gjelder stort sett kvinner. Det jeg vet at en av grunnene til at jeg har fått relativt lite kroppshets, det mulig jeg får mer av det nå. Nå er jeg så dum at jeg går ut på YouTube. Hallo! Så jeg ber jo om det, men jeg har fått relativt lite av det. Sannsynligvis for at jeg mann. Jeg hvit, jeg akademiker. I get it. Jeg har veldig mange sånne privilegietics. Og det gjør at jeg slipper unna. Det mange som ikke gjør det. Og ikke minst kvinner slipper, får det mye verre. Så et hvilket som helst kommentarfelt under en sak om for eksempel sånn, Trine Skei Grande eller statsministeren vår, og du vil veldig fort se hvor raskt mange kommer til kroppene deres. Not so much me. Men uansett da, kroppshets et stort problem. Men det denne serien gjør da, det jo at den også den løfter opp et høyere nivå, for den snakker jo med en forsker som påpeker at dette også et systemisk problem. Altså diskriminering av overvektige noe som rammer oss fra skolegang og opp gjennom resten av livet. Så det sånn at vi ofte blir sett ned på, vi blir sett på som dumme, vi blir sett på som udugelige og kan oppleve å ikke få jobber for eksempel, eller å bli dårlig behandlet I ulike situasjoner, som for eksempel
Musikeren Monica Johansen som forteller en ganske sterk historie om hvordan hun opplevde sin ufrivillige barnløshet og behandling for det da. Og møte med det offentlige helsevesenet som hadde satt et sånt kriterium for når det var noe vits I å hjelpe henne. Og så måtte hun gå til det private for å bli behandlet som et menneske og faktisk også bli gravid. Det dessverre dette det forsket på. Og ja, det finnes forskning som viser at det finnes ganske utbredte negative holdninger til overvekt I helsevesenet. Det ganske mange som møtes av holdningen om at du her inne fordi det selvforskyldt. Hvorfor legger du beslag på ressurser fra folk som ikke har selvforskyldte sykdommer, for å si det sånn? Du tar opp plassen til noen som hadde fortjent det bedre. Jeg sier at et av de såreste øyeblikkene I hele serien, det jo når Ronny, som igjen, han en glad fyr, han en positiv fyr, og han står der og så sier han at han klar over at mange rett og slett ikke liker ham, fordi at han den han fordi at han rett og slett fordi han ser ut som den han gjør, og de ser ikke personen bak den store kroppen. Og det jo en del av virkeligheten for oss overvektige, og det kan jeg si at selv om ikke jeg har opplevd veldig mye direkte kroppshets, så jeg fullstendig klar over at det ganske mange der ute som ser på meg som lat og dum og mindreverdig og antagelig forakter meg for utseendet mitt, for at jeg såpass stor som jeg Så ja. Så det da, som jeg også synes bra, og der det altså, for det jo en ting som veldig ofte dukker opp I kommentarfeltet her. Men konsekvensene da, Eirik, det farlig, og denne serien har det, den bagatelliserer ikke konsekvensene. Den jo faktisk laget fordi Ronny redd for å bli syk og dø for tidlig av overvekten sin. Og det jo en følelse som igjen veldig mange av oss overvektige har. Det har jeg også. Altså, herregud, jeg mann, jeg overvektig mann 56. Tror dere jeg går og kjenner på hvert eneste lille stikk I brystkassa hele tiden, eller? Men hallo? Så de aller fleste overvektige klar over at overvekt helseskadelig. Vi har jo fått høre det hele livet. Første gang jeg fikk høre det var etter et skole-tv-program tilbake på 70-tallet, hvor en lege hadde forklart at man kunne dø av overvekt, og gutta I klassen liksom løp rundt meg I skolegården og sa «Du lever ikke lenge, for du har for mye fett». Og jeg sa «Det gjør heller ikke dere hvis dere ikke holder tett». Stolt av den, altså. Damn. Men ja, det helt sant. Dette statistikk. Overvekt gir høyere sjanse for å utvikle alvorlige sykdommer. Men det jo ingen garanti. Ofte tar det ganske lang tid før problemene melder seg, og det gjør at det ganske lett å skyve problemene foran seg. Det I bunn og grunn en ganske vanlig reaksjon hvis du tenker på ditt eget liv. Hvis du der ute og slank og løper Birken, har ikke du også en eller annen sånn liten ting som du vet du burde ha gjort, som du ikke får gjort og som du skyver foran deg, for det langt unna, og det ikke 100% sikkert at det ramler. Jeg har en mistanke om at du der. Det vil si, jeg vet at du der, men det kan eventuelt ta I en annen video. Vi får se. Hvis denne videoen får 5 views, så gjør jeg det neppe. Får den litt flere enn 5 views, så kan det hende jeg tar det spørsmålet hvor. Og så du som sykler raskt forbi når jeg ute og peser med vektene, kiloene mine. Altså, også du har dette. Men uansett, det alvorlig, og Ronny har I tillegg faktisk utviklet søvnapné, som en ganske alvorlig bivirkning av overvekt. Og en av forskerne han snakker med forandrer faktisk sitt råd om ikke å prøve å gå ned I vekt når Ronny sier at han har det. Altså jeg kan si at jeg har jo vært heldig, jeg har så langt unngått denne konsekvensen og andre alvorlige konsekvenser. Jeg faktisk en frisk fyr som står ute I en sommerpark I Oslo, I bakgrunnen driver folk og synger, for dette bare noen dager etter lockdown, og folk så glade at de har party døgnet rundt, OA hele natten, I denne byen vår. Så hvis dere hører noe bakgrunnslyd, så det ikke meg som, det ikke meg, det Oslo-folk. Vi faktisk mer partyfolk enn vi har rykte på oss for å være. Men ja, jeg merker det. Altså, jeg har ikke fått veldig alvorlige konsekvenser, men jeg kjenner jo at det tynger, bokstavlig talt. Alderen spiller en rolle. Det mye mer slitsomt å være overvektig når du 56, som jeg enn når du I midten av 30-årene, som Ronny Og jeg kjenner folk som en god del eldre enn meg, som også overvektige, og sorry, men rapporten derfra at det blir ikke bedre. Og om ikke det går på hjertet, og om ikke det går på diabetes, og om ikke det ikke sant, slike ting som skjer, eller tarmkreft, eller altså disse forskjellige tingene du har større sjanse for å få, så det noe så enkelt som muskler og ledd, altså hofter og knær har en tendens til å ryke på oss overvektige etter hvert som vi blir eldre. Så
Så ja, den approachen der veldig fin. Han tar det på alvor. Og han har et fornuft, han, altså når han skal begynne å ta det på alvor, så har han en fornuftig approach til det. Det er en fornuftig innfallsvinkel. Hvorfor sier jeg approach? Det et tullord. Det ikke det, men det et engelsk ord. Og jeg egentlig norskdomsmann. Eit feit liv. Jeg prøver å si det, prøver å huske det. Men ja, han tar det på alvor, og han ønsker å gjøre noe med det. Og så setter han setter seg et realistisk mål for å prøve å gjøre noe med helsa si. Han prøver ikke å si, jeg, Ronny, skal bli slank og gå eller kjøre Birken. Ja, dere ser hvor mye perl jeg på Birken. Jeg vet ikke engang om han går eller kjører, eller er det ski? Oh well. Men han setter seg ikke det som mål. Han har ikke tenkt å løpe maraton, han har ikke tenkt å sykle fra en sånn Nordkapp til Cape Town, som enkelte folk gjør når de skal realisere seg selv. Han skal forsøke å gå ned til en vekt som ikke er direkte dødelig for han. Altså redusere sin egen fare for tidlig død og alvorlig sykdom. Og det synes jeg er et prisverdig mål. Det er et fornuftig mål. Så ja, alt i alt, det masse fint å si om denne serien, og jeg koser meg med den, jeg, selv om den jo snakker direkte om mitt problem, mitt private helseproblem som det store offentlige problemet det er. Men det er noen ting å pirke i. Og det er klart, det alle har snakket om de første dagene og ukene etter den serien, det var jo Harald Eias opptreden. Han med i første episode der, og med i siste episode. Og i første episode så han litt sånn der drillskjersanten, du vet sånn. You can't handle the truth, du må ta deg sammen, du må skjerpe deg. Han skal jo egentlig snakke om helsestatistikk, og problemet er jo at det ikke Harald Eias fagfelt. Altså, Harald Eia har jo en bakgrunn, hovedfag i sosiologi, tror jeg. Sånn som jeg, hovedfag i astrofysikk for mange, mange år siden. Og siden så har han opptrett i NRK som ekspert på alt mulig rart. Dette han ikke fagperson på, og det preges jo hele hans innslag av. For han er jo på sett og vis puttet inn der for å si at overvekt koster samfunnet vårt veldig store summer. Det egoistisk å ikke slanke seg av den grunn. Han avviser at overvekt en sykdom. Han snakker om at det en fyr i sofaen som sitter og spiser chips. Det jo ikke noen sykdom, jeg mener, hallo! Han sier jo egentlig at dette noe som vi må finne til oss selv. Igjen, Ronny må skjerpe seg, han må ta seg sammen, han må gå i NRK sitt treningsstudio og trene sammen med alle de andre Birken-deltakerne. Sorry, det i ferd med å bli en hang-up. Og dessuten så han veldig opptatt av at vi skal strebe etter og modellere oss på greske diskoskastere, som, ok, greit, diskoskastere. Så gjør han en ting, han holder opp et ark, og det viser hva ulike lidelser koster samfunnet, og det for å peke på liksom samfunnsøkonomien, for Harald Eia har blitt sånn samfunnsøkonomirefser på sine eldre dager. Mange av oss blir refsere. Noen av oss driver bare å snakke om overvekt og katter og stjerner. Og på det arket så ser du at fedme det koster samfunnet 68 milliarder i året. Og det så tenkte jeg, ok, men kommer det noen kilde? Det gjorde ikke, det gjør ikke det i denne serien. Og jeg sleit litt faktisk med å finne lenken til den rapporten som sier at det 68 milliarder. Vil si, sleit og sleit. Google, hallo, 68 milliarder, fedme, da finner du den. Og der ligger da finner man faktisk en veldig interessant rapport fra 2019, der tallet dukker opp, og denne rapporten fra Menon Economics, og den heter Overvekt og fedme i Norge, omfang, utvikling og samfunnskostnader. Så samfunnskostnader, der ligger jo mye av svaret, egentlig. Jeg legger en lenke til den under her, fordi at den faktisk vel verdt å lese. Det en ordentlig bra og grundig rapport. Den på rundt 60 sider, og jeg har altså faktisk lest den. Og det den gjør for det første at den dokumenterer, nummer en, altså overvekt selvfølgelig en sykdom, eller en kompleks av sykdommer. Jeg nevnte det vel i stad. Det er komplisert. Det er det. Det et kompleks av sykdommer. Det et folkehelseproblem. Det et av de mest alvorlige folkehelseproblemene. Og dette noe som krever behandling av helsevesenet når det alvorlig. Så bruker denne rapporten veldig mye plass på å peke på hvor dårlig dette behandlingstilbudet dessverre i Norge, satt opp mot størrelsen på problemet. Så på denne siden sier de, det et stort problem. Stort, og det og det krever, altså det krever en stor innsats fra samfunnet. Og de sier også for øvrig at myndighetene taler litt med to tunger, for det et sånn misforhold mellom hvor alvorlig de sittende regjeringene sier at det og hvor mye lite penger de faktisk putter inn i behandling. Men uansett da, så rapporten som det ser ut som, det kan ta forbild, det finnes en annen rapport der ute som sier at overvekt skyldes at folk sitter i sofaen og spiser chips, og ellers bør de modellere seg på greske diskoskastere. Men jeg mistenker at det denne, og hvis i så fall, rett på meg hvis jeg er feil, så sier den det stikk motsatt.
det Harald Eia sier. Nummer en, det en sykdom. Og nummer to, det ikke et privat anliggende. Det faktisk en samfunnsoppgave å gjøre noe med dette. Nå det jo et poeng i denne serien å vise at Eia tar feil. Og det kommer man tilbake til i den siste episoden, der han liksom må gi seg. Så ja, det mye skuespill her. Og Harald Eia hovedsakelig skuespiller, det kan vi vel si. Det begynner å bli lenge siden. Siden han, i likhet med meg, faktisk jobbet aktivt som forskere. Men det uansett synd da, at en rapport som sier noe så viktig om det denne serien handler om, får en så lemfeldig behandling. For det avspeiler seg jo i resten av serien, som jo faktisk ikke i det hele tatt sier noe særlig om behandlingstilbudet. Ja, på den ene siden så behandlingstilbudet for dårlig. På den andre siden, det finnes. Og som sterkt overvektig pasient så har du faktisk krav på å få vite om dette, og her det en nøkkelscene, Ronnys legebesøk. Han undersøker Ronny, han gjør det, altså, det ikke noe å si på det, han gjør akkurat det en lege skal gjøre, han undersøker Ronny, han veier, han måler blodtrykket, livvidden hans, det viktig. Og så snakker de litt om hva Ronnys helse betyr for vekt betyr for helsa hans, og litt om sinnstilstanden hans. Og så blir han enig med Ronny at han trenger liksom å gå ned 13 kilo vel målet for å bli mindre farlig overvektig, og så skal han komme tilbake litt senere, et halvår det vel, for å veie seg, og så ser vi om han har lykkes. Og det her jeg stusser, for legen han snakker med en pasient som forteller at han har vært overvektig hele livet. Han har utviklet søvnapné i ung alder, og de siste 15 årene har altså denne pasienten ikke gått på vekta. Ronny selv, han har selvfølgelig gjort researchen sin, denne serien grunnig forberedt, han vet selvsagt at det finnes fedmebehandling. Det kan du ikke unngå å oppdage hvis du gjør noe som helst research i dette feltet. Men han spør ikke legen om det finnes noen behandling å få, det noe en ting. Og legen informerer han heller ikke i det hele tatt om hva som finnes av behandlingstilbud. Om det skulle vise seg at denne enkle planen deres ikke funker da. Litt fælt å si det, her kommer litt dårlige nyheter. Den enkle planen funker veldig ofte ikke. Det bare å gå ned i vekt uten noe videre oppfølging, uten at legen følger opp, uten at det finnes noen plan, uten at det finnes noe rundt den overvektige. Veldig ofte så funker ikke det. Så hva gjør man da? Jo, og her kommer til det punktet at dette ikke noe jeg koker opp, for igjen, Google min venn, og helsedirektoratet har jo laget retningslinjer for dette her, og det står i helsedirektoratets faglige nasjonale retningslinjer, eller helsedirektoratets nasjonale faglige retningslinjer for forebygging, utredning og behandling av overvekt og fedme hos voksne, og som feit mann så kan jeg si at nå blir jeg helt andpusten av å lese den lange setningen, men ja, i det dokumentet der som jeg sikkert også kan gjøre sånn, så står det at pasienter med fedme, det vil si pasienter med kroppsmasseindeks lik eller over 40, eller kroppsmasseindeks, altså BMI, lik eller over 35, samt vektrelaterte følgesykdommer, kan henvises til behandling via de regionale overvektspoliklinikker. Yes, byråkratspråk for å si, det står ikke, for det første, det står kan og ikke skal. Så det ikke det at, det ikke, jeg tror ikke det noen som har sviktet sin plikt her. Men igjen, altså, det helsedirektoratets anbefaling. Ronny, han har en kroppsmasseindeks, en BMI, på over 38, og han har søvnapné, som spesifikt nevnt som en av de vektrelaterte følgesykdommene som helsedirektoratet mener bør følges opp, ikke sant? Som bør gjøre at det bør ringe noen varselklokker hos legen. Det skuffende at du har en hel sekvens med legen som så egentlig bare munner ut i at du må bare skjerpe deg litt, Donny, og så må du gå litt ned i vekt på egen hånd, og så sendes han bare av gårde uten at behandling nevnes som et mulig neste steg, som det normale, som ville vært det fornuftige å gjøre, og si, Ronny, hvis ikke dette går, så finnes det andre løsninger. Så i stedet for så bare sånn, kom tilbake om en stund og se om du har klart det. Men igjen, altså, dette handler ikke så mye om legen, for jeg vet det TV. Jeg vet at han kan meget vel ha sagt dette. Antagelig har han nevnt i redaksjonsmøtet at folkens var med behandlingstilbud, og så har redaksjonen sagt, det må de ha sagt, vet vi har ikke tenkt å snakke om behandling i denne serien. Men jeg synes uansett at det en kjempemangel at en serie som undersøker hvordan det å være overvekt i Norge, og hvor du kanskje har denne ene muligheten, det igjen, sånne serier som dette kommer ikke hvert år. Du har denne ene muligheten til å dekke overvekt i Norge som tema, og så velger man å overse dette. Og da velger man jo ikke bare å overse det, men man velger å overse de mange flotte folka som jobber med behandling, fordi at dette jo en veldig sånn
forskertung serie, og det fint. Det bra, bra med vitenskap. Jeg har forskerutdanning selv. Jeg liker vitenskap. Pro-science. Ta sprøyta deres når dere får tilbud om den, folkens. Ironisk nok, dette fyrer jo litt opp under Harald Eias påstand. For at, hva det som skjer da? Jo, Ronny skal fikse det selv. Det blitt et privat problem. Det følges ikke videre opp I det offentlige helsevesenet, men det ikke det offentlige ansvar da, egentlig, utover det ene legebesøket. Ja, så til syvende og sist så skal du egentlig bare ta det sammen og forsøke å ligne på en gresk diskoskaster. Nei, ja, hva skal jeg si? Spoiler alert, Ronny han klarer jo dette. Han klarer å gå ned kiloene. Tilsynelatende uten å anstrenge seg noe særlig I det hele tatt. Jeg skikkelig imponert over det, Ronny. Men her saken. Hvis det så lett, hvis det så lett å få bedre helse, bare ved å gå ned på vekt etter ett legebesøk, liksom, hva da liksom hovedpoenget I serien deres? Hovedpoenget I serien, dette veldig vanskelig, det komplisert, de fleste får det ikke til, eller det bare sånn, nei, hvis du går til legen og han sier at du må ta deg sammen, så skjer det. Nu vel, og så til slutt da. Og her må vi komme til elefanten I rommet, og fordi at jeg ser ut som jeg gjør, så har jeg lov til å bruke den metaforen, folkens. Elefanten I rommet. Det det psykologiske aspektet. Og på en måte, jeg sa det kanskje litt fort, jeg snakker fort, jeg kan bare beklage det, jeg klarer ikke å snakke langsomt. Det finnes en funktion I YouTube som gjør at du kan spille ting I halvfart, og jeg anbefaler de aller fleste å se denne videoen I halvfart. Da blir det også en time lang, så du får mer innhold. Men uansett... Det egentlig på en måte lett å forstå hvorfor man unngår det. For det første, fordi psykologi et stort og vanskelig tema, og det kanskje en egen serie, jeg håper det det. Men dessuten så handler dette litt grann om hvem... Jeg tror jeg hørte noen nede I parken her. Det handler litt grann om hvem Ronny som person. Han en glad gutt, og han virker ikke som en som egentlig sliter med mye tunge tanker, og han virker ikke veldig opptatt av dette. Og det fair enough. Igjen, veldig mange... som overvektige, har ikke veldig store psykiske problemer med overvekten sin. Men saken at veldig mange overvektige også har. Mat og følelser et svært og komplisert tema, og et viktig tema, og igjen, det berøres ikke I det hele tatt. For her saken, overspising, det noe som kan spenne fra sporadisk trøstespisning, sånn som du ser på amerikanske filmer med at noen spiser bøtter med iskrem, når det kjærlighetssorg, og helt opp til en spiseforstyrrelse som kalles for binge eating disorder, eller forkortet BED, overspisingslidelse, og den kan faktisk være veldig alvorlig. Og saken at BED, eller BED, da, man regner med at det den vanligste spiseforstyrrelsen, også I Norge, som den det I USA og England, hvor man har forsket mye mer på dette. Og det kommer sikkert ikke som noen overraskelse at mens kanskje sånn 2-3% av folket har den, så en langt høyere andel av vi som kraftig overvektige gjennom hele livet. Vi har en eller annen grad av overspisingslidelse. Og jeg slås jo av en ting her. Og det altså, man skal ikke fjerndiagnostisere folk. Jeg sier jo ikke at Ronny nødvendigvis har BED eller overspisingslidelse, men det snakkes veldig mye om risikoen for at Ronny skal utvikle en fysisk sykdom en gang I fremtiden. Og samtidig, altså den statistiske sannsynligheten for at han skal utvikle en fysisk sykdom. Samtidig så sies det ingenting om den ganske høye sannsynligheten for at Ronny også overspiser av emosjonelle grunner. Det sitter langt inne å innrømme at man tjukk fordi man spiser av emosjonelle årsaker. I stedet for å si til seg selv at nei, jeg tjukk fordi jeg har en stillesittende jobb. Og jeg litt for glad I kos, jeg litt for glad I øl og snop og taco foran TV på fredag. Og det jo det de fleste sier, det jo det de fleste sier til oss selv, og jeg kan si at det var I hvert fall det jeg sa til meg selv I over 40 år, og det jo først for et par år siden at jeg innså at jeg har et element i mitt forhold til mat som helt klart overspising, altså at en del av overspisingen min sitter I hodet, for å si det sånn da. I perioder så bruker jeg mat som dop for å håndtere vanskelige følelser. Og igjen, hvis det skulle vise seg være noen interesse, for da kan jeg godt snakke mer om det, for det er en ganske spesiell ting å oppleve, og det er ganske rart, og det er ganske vanskelig å forstå og forklare for den som ikke der, men det en ting. Mat og følelser en ting. Emosjonell overspising en ting. Trøstespising en ting, og det kan altså faktisk bli sykelig, og det kan drive... farlig overvekt I verste fall. Helt på slutten så kommer Ronny med en liten setning som ganske talende. Han snakker om å sette seg et mål som også går I hverdagen, altså når han ferdig med dette.
Et mål som også går i hverdagen. Fordi, som han sier, det skal også funke en kjip tirsdag I februar 2023. Og da kan hans løsning, sier han, være å stappe en snickers I kjeften. Og vet du, det kjenner jeg meg igjen I. Jeg tror alle som overspiser emosjonelt, vi kjenner oss igjen I akkurat den setningen der. Jeg har vært der så mange ganger opp gjennom årene. Og det altså Ronny har fullstendig rett I at man trenger en strategi for å håndtere dette. Man gjør faktisk det. For ellers bare fortsetter man å repetere den samme skadelige handlingen, selvskadelige handlingen igjen og igjen og igjen. Da det også nødvendig å se på hva som gjør at vi griper etter en Snickers. Altså, hvorfor føler jeg, og da tydeligvis også Ronny, hvorfor føler jeg at sjokolade det som hjelper meg når dagen kjip, og jeg kanskje har en del tunge ting å deale med? Og hvilke mentale teknikker kan vi bruke da? For at i praksis blir det ofte det, mentale teknikker, for å legge den Snickersen tilbake når vi står der alene foran snoppilla. De mentale teknikkene, de finnes altså, men de kommer man jo ikke inn på det helt tatt. Og I så måte så blir også denne serien, den blir litt upraktisk på sett og vis. Altså, det mye teori, det veldig lite praksis. Det veldig fint å høre forskerne snakke om bakgrunnen for overvekt, og hvorfor overvekt vanskelig å gjøre noe med. Det veldig synd at utover en som snakker om kosthold og en personlig trener, så det ellers veldig lite sånn praktisk, nyttig hjelp for oss som overvektige å finne I denne serien. Det en tapt mulighet, vil jeg si. Så her mitt ønske da til NRK, også til Ronny I tilfellet skulle se på det. Jeg tror jo ikke det, men hvis han skulle se på det, du Ronny, for det første, igjen, utrolig bra serie, kjempegodt jobba. Som feit mann, så jeg stolt av deg, Ronny. Jeg synes det så bra å se at du representerer sånne som oss på en så bra måte. Og vær så snill og lage en sesong 2 av Eit feit liv. Jeg sikker på at du kommer til å gjøre en innmari god jobb med det også. Men der, og ikke minst, altså, der kan du utvide feltet ditt. Du kommer til å treffe helt nye folk. Du kan grave mye mer I dette merkelige og fascinerende fenomenet som overvekt her, for det handler jo ikke bare om psykologi og naturvitenskap. Det handler om historie og kultur og tradisjoner og alt mulig. Altså, spør dere selv hvorfor I all verden alle norske høytider egentlig binge overeating fester, for det de. Hvorfor drukner vi oss I feit og søt og salt mat når vi skal, når alle, ikke sant? Når vi skal gjøre dette. Og hva det egentlig som skjer I hodet på oss overvektige når vi putter mat I munnen? Da kan du få snakke med de folka som blir behandlet, eller blitt behandlet for overvektige. Du kan snakke med alle de som driver behandling også, og det viktig å si, de mange som driver frivillig. Det frivillige feltet her veldig viktig, Ronny. Det mange der ute som faktisk hjelper andre overvektige på en daglig basis. Og så det de som driver alternative behandlingsformer, sånn som for eksempel mindfulness og meditasjon, og jeg har så innmari lyst til å se... Jeg har så lyst til å se mindful Ronny. Jeg har så lyst til å se Ronny meditere bort matsuget etter snickersen I butikken. Jeg sikker på at det jeg sikker på det gullruten material. Hvis ikke du allerede får en gullrute for det, du har fortjent den for denne serien. Men hvis ikke du får det for denne, så får du den garantert når du mediterer bort snickersuget. Det finnes masse flotte folk som jeg kan love deg vil stille opp I sesong 2. Og et helt konkret eksempel på en sånn person, det Mona Larsen, som har stått frem med sin historie I diverse medier, blant annet I VGTV, vet jeg. Men også I et intervju for The Human Aspect, ganske nylig. Og det en lenke til Monas historie under. Jeg gjør det veldig tydelig her. Hun forteller utrolig bra og åpent om sin overspising. Om hvorfor den oppstod. Og hvorfor det ble så alvorlig, og hvordan hun fikk hjelp for det. Og her jo saken. Det mulig å få et mer normalt forhold til mat, Ronny. Det faktisk mulig. Mange vil si du blir frisk. Det en diskusjon om hva man mener med frisk når det gjelder overspising. Det meget mulig at man nødt til å passe på det resten av livet. Men det mulig å leve et tilnærmet normalt liv uten å ha et usunt forhold til mat. Om ikke du har et usunt mentalt forhold til mat nå, Ronny, så gjelder jo ikke det deg, men det gjelder veldig mange av seerne dine, det kan jeg love deg. Veldig mange av de som satt og så på den serien, de har et usunt mentalt forhold til mat. Og det viktig at de får vite akkurat dette. For hvis du ikke forteller denne historien, hvis ikke det kommer noen sesong 2, da har du fratatt masse mennesker et håp da. For det finnes et håp der ute for alle oss som veldig tunge og har vært igjennom veldig lang tid. Og jeg vil at sesong 2 skal være med på å si det og si. For tross alt da, sesong 1 jo litt sånn, alt veldig vanskelig. Vi skjønner ikke helt hvorfor vi overvektige. Veldig mye av det vi tror nytter ikke. Så la sesong 2 handle om det som faktisk beviselig nytter.
Og du, hvis du en av de som ser på dette, og som tror at du sliter med overspising, og som har et trøblete forhold til mat, så skal du vite at det finnes, tilbudet ikke veldig bra, men det finnes folk der ute som du kan snakke med. Det ligger blant annet lenker til rådgivning om spiseforstyrrelser, eller ROS og spiseforstyrrelsesforeningen under her. Der finnes det veldig fine folk som selv har erfaring, erfaringskompetanse det vel det heter, erfaringskonsulenter. Jeg visst også en erfaringskonsulent, litt noen har kalt meg det, alle disse nye ordene. Jeg alt for gammel, I'm too old for this shit. Men uansett, der finnes det fine folk, lenke under, du kan ringe dem. Og så til helt til slutt da, Ronny, igjen, tommel opp, helt fantastisk. Hva det man sier på din traktiv? Sånn, staupau, det ikke det man sier? Staupau. Altså, igjen, jeg oppvokst i Bærum, så det faller mer naturlig å si for meg, hold nu fram som de stevner, unge mann. Stø kurs, jeg ser meget frem til oppfølgingen.